Hvilket forhold har du til Stabæk? Jeg har ikke noe sånn veldig tett og intimt forhold til Stabæk. Jeg kjenner Bob litt gjennom kurs og den biten der. Ellers så vet jeg at det er en tøff motstander. Hva tenker du om Moldes medaljemuligheter? Nei, det har jeg vel svart ganske så mange ganger på at vi er ikke der at vi flyger høyt i forhold til den per dags dato. Men så ønsker vi da selvfølgelig å dra med oss flest mulig trepoengere fremover, og så får vi se hvor langt det bærer. Hvordan synes du Stabæk har sett ut i år? Ja, det er jo imponerende. Jeg synes de har fremstått som et lag som har et eget spill. De er fremoverrettet, de er ballbesittende. De er underholdende. De har enkeltindivid som har en liten X-faktor i seg. Så Stabæk synes jeg har fremstått veldig positivt, og så langt så har de fortjent den krediten de har fått. Og hva slags kamp ser du for deg at det blir på søndag? Ja, det blir en skikkelig batalje med to lag som ønsker å spille sitt eget spill og få kampen inn på sine premisser. Så jeg tror det blir en artig, underholdende kamp som forhåpentligvis Molde går seirende ut av.